prinsippet her, det er det samme som eldre søsken passer de yngre. Så sivilisasjoner som teknologiske og åndelige kom mye lenger enn der vi er. Vi ser det som en viktig oppgave, som en tjeneste for oss, å hjelpe sivilisasjoner som vår, som er under utvikling. Og da gjelder det visse regler for hvordan de gjør dette, som vi skal komme litt mer inn på. Hører alle greit nok, eller? En av verdens mest erfarne UFO-etterforskere, som døde i 2010, het Wendell Stevens. Han brukte mesteparten av sin tid og energi i mange år, og jobbet på heltid, med å oppsøke personer som hevdet at de hadde hatt kontakt med utomjordiske for å etterprøve denne informasjonen og finne ut om dette kunne stemme, og om de kunne legge frem forskjellige typer bevis som bekreftet at dette var reelt. Det ikke var noen som ville gjøre seg interessant med å fantasere opp en sånn fortelling. Og det han kom frem til her i 2006, det er at konklusjonen hans når det gjelder utomjordiske som holder oppsyn med oss, det er at det er tre faser dette skjer. Første gang når en planet er klar for organisk liv, når livet skapes på en ny planet, så kommer startpakken eller utenfra. Det, livet skapes fra en annen sivilisasjon som da etablerer livet på en ny planet. Det er ikke sånn at det er tilfeldigvis en sånn ursuppe der det kommer sol i salt, etter som dere fortalte med vitenskapen, at alt ordner seg av seg selv bare over tid. Sånn som dere gjerne blitt fortalt. Neste gang planeten gir ut et signal som fanges opp og som da utenomjordiske reagerer på, det er når menneskerasen skal etableres. For først er det en gass som fortetter, så danner seg en fast form en planet. Så etableres da først mineralrike, som er det grunnleggende rike, og så når organisk liv, da blir jo det planterike, sånn som er det neste rike. Og deretter er det dyrerike som utvikler seg videre over planterike. Og dyr også kan være plassert her utenfra fra andre sivilisasjoner. Det er ikke nødvendigvis bare dyr som da utvikles på vår planet. Men når menneskerike etableres, så er det et viktig tidspunkt, for da kommer utenomjordiske. Og menneskeformen universell og finnes på veldig mange planeter, viser det seg. Så mange av de som besøker oss ser akkurat ut som oss. Noen er en del mindre enn oss, og noen del høyere enn oss. Og noen er på størrelse med en vanlig menneske. Så de kan jo være blant oss uten at vi kan kjenne igjen oss. Noen av de faktisk er her blant oss. Men da etableres menneskeheten på en ny planet av andre sivilisasjoner. Så derfor finnes det ingen missing link mellom ape og menneske. Og uansett hvor mye de graver og leter, så vil de alle finne missing link. Fordi at vi er skapt utenfra. Og derfor holdes vi under oppsyn utenfra også, fra våre eldre brødre og søsken som har vært med og sådd menneskeheten, for å se hvordan dette eksperimentet utvikler seg. Når planeten er kommet på et veldig kritisk tidspunkt i sin utvikling, der vi er nå, spesielt etter 2. verdenskrig, når vi begynte å utvikle atomvåpen, så gikk alarmen hos mange andre, fordi at når vi sprenger en atombomme, så forplanter virkningene seg langt ut i verdensrommet. Det er ikke bare en vokalt anliggende som berører vår planet med radioaktiv forurensning. Og hvis vi skulle sprenge hele denne planeten i filler, som vi er fullt i stand til å gjøre, og utslette alt liv her med alle de atomvåpen vi har, så vil det kunne slå hele solsystemet vår ut av bane. Så de ser på oss med veldig stor bekymring. Overvåkningen er blitt intensivert da etter 2. verdenskrig. Også er det det at det er veldig stort misforhold i dag. Og de sier det at alle planeter hvor det er en stor gap mellom den bevissthetsmessige utviklingen, den åndelige utviklingen og den teknologiske utviklingen, det er sivilisasjoner som har store problemer. Sånn? Vi har alt for farlige våpen og vi er alt for primitive. Velger ofte å løse konflikter ved hjelp av krig, i stedet for dialog og forhandlinger. Så dermed så er vi utgjør vi en fare for oss selv og en fare for andre som blir påvirket av eventuell atomkrig her. En av de venusianerne som er her og som har stått frem, det er hun Omnik Onek, som sagt kommer til Bergen i høst. Og gjerne om innom Oslo kanskje. Jeg skal få informasjon om dette, de som er interessert. Den gule rasen kommer fra Mars, hevder hun.
Den røde, altså den asiatiske rasen, den røde, det er altså indianerne, kommer fra Saturn, den hvite europeiske fra Venus, og den sorte fra Jupiter. Og det er hennes informasjon. Andre utenomjordiske hevder, de alle er det samme at vi så det utenfra, men de har litt forskjellig forklaring på hvilken rase, hvilken utenomjordiske grupper som har vært opphav til menneskeheten. Men i hvert fall kan vi konstatere at det bor veldig mange mennesker som ser helt forskjellige utseendemessig ut på denne planeten her. Hvorfor er vi så forskjellige? Hvorfor er menneskeheten så variert utseendemessig? Det er ingen som kan forklare. Men dette her får dere en forklaring som er veldig logisk på hvordan det henger sammen. Tilbake til det som skjedde i like etter 2. verdenskrig, og selvfølgelig også under krigen når de første bombene ble sprengt. Men når USA begynte å foreta prøvesprengninger på Bikiniøyene i Stillehavet i 46, så kom det som kalles ghost rockets. Det er et meteorlignende utenomjordisk fartøy som skaper en meteorlignende effekt, men den beveger seg mye langsommere enn en meteor. Den har en hastighet på 100 000 km i time inn i vår atmosfære og brenner opp i løpet av noen sekunder. Du må vanligvis ha et kamera stående klart for å kunne fotografere det. Dette fenomenet her som mange vil bortforklare som meteorer som media i Norge har gjort det en rekke ganger, for det har vært mange av disse inn over Norge de siste årene. Det beveger seg mye langsommere, det er ingen problem å stå med et vanlig kamera og ta bilder av det. En annen ting som utenomjordiske fartøy gjør for å advare oss, jeg skal tilbake til ghost rockets, si litt mer om de, det er at de plasserer fartøyene sine over steder der vi lagrer atomraketter. Og så slås mekanismen for utskytningen av disse rakettene ut av spill. Dette har skjedd mange, mange ganger, og det har til og med vært en egen pressekonferanse, så faktisk Dagbladet gjenga for noen år siden, hvor militæret stod frem og fortalte at dette hadde skjedd. Men når USA foretok prøvesprengningen i Stillehavet i 46, så kom det hundrevis av disse ghost rockets over Sverige. 300 stykker på en dag, cirka en uke etter den første prøvesprengningen. Senere i juli så ble det foretatt en ny prøvesprengning, og skjedde akkurat det samme. De sender ut dette som en advarsel til oss. Det kom nøyaktig i sammenheng med de to prøvesprengningene. Og det var massevis av rapporter om dette i media. De visste ikke hva det var. De kalte det spøkraketter. USAs forsvarsminister dro til Sverige for å undersøke dette. De har selvfølgelig ikke noen naturlig forklaring på det. Her ser dere eksempler på sånne ghost rockets. Og dere har gjerne sett dette fenomenet på himmel også. Det har vært, som Røde Ødegård sier, det er sjeldne meteorer. Så de kommer jo 1-2 ganger i året. Så kommer det en i uken eller flere dager etter hverandre har de kommet over Norge. Sjeldne mystiske ildkuler. Så hvis dere skal få se noe medieoppslag fra Norge her. Her var Håksund nå i juli, i desember, så Ankerskogen der over Hamar. Er dette en meteor, var jo overskriften der. Det er to ting som gjør at de advarer oss på nytt ved hjelp av ghost rockets. Dette fenomenet her. Og det er da, som det står her, det ene er at USA moderniserer sine atomvåpen og ruster de opp nå, og da de har planer om å bruke 7 trillioner dollar på opprustning av atomvåpene for å gjøre de mer effektive og hensiktsmessige. Galskapen har jo ingen ende. Hvis det fortsetter sånn, hvor skal det ende? Det andre er en veldig farlig opprydningsarbeid som foregår på Fukushima-kraftverket i Japan i disse dager. Som er veldig risikabel og som kan utløse forsterke den katastrofen som allerede er i gang der med utslipp av radioaktivitet. Mange, mange ganger. Her ser vi da en artikkel fra Der Spiegel i november i fjor om USA sin modernisering av atomvåpen. Arsenalet og Fireball and Load Explosion. En del ganger i forbindelse med disse ghost rockets så kommer det en veldig høy lyd. Og det har vært flere medierapporter om veldig merkelige lydeksplosjoner som de ikke har funnet noen forklaring på over Norge også.
Det blir litt mer tungvint når ikke vi har den visningen som fungerer som den skal, men det går nå på et vis. Her skal vi se en en videosnutt. Da er jeg nødt til å kjøre den vanlige visningen. Dere har kjenne hørt om denne overflygningen over Washington i 12. juli 52. Der en hel armada, helt flåte av utenomjordiske fartøy, passerte over Capitol Hill, over Washington DC. Her er bilder av dem. Og det var ikke måte på hva forklaringer amerikanerne kom med i forhold til hva dette her er. Dette er autentisk foto, dette er autentisk film av, denne hendelsen. Det er ikke en rekonstruksjon, men det er film som ble tatt i det overflygningen fant sted. Hvorfor gjorde våre utenomjordiske venner dette da? Hvorfor foretok de en sånn manøver som vakte sånn oppsikt, og som amerikanerne hadde så store problemer med å bortforklare? For ingen land liker at fartøy kommer og invaderer deres luftrom, eller krenker deres luftrom, som militæret sier. Kommer og går akkurat som det passer, uten at myndighetene kan gjøre noen ting. Det militære tankesettet er sånn at dette ser de som en fiendtlig handling. Og det er en rekke eksempler på, eller flere eksempler på, at utenomjordiske fartøy er blitt skutt ned. Spesielle stråle- og partikkelvåpen som er blitt utviklet nettopp for å gjøre det. Har dere noen idé om hvorfor denne overflygningen skjedde? Har dere hørt om det? Nei. En del av dere her som er interessert i dette fenomenet har gjerne hørt om denne overflygningen, at den fant sted, men det er veldig litt forklaring på det. Det hadde seg nemlig sånn at en kontaktperson for utenomjordiske heter George Van Tassel. Han hadde på forhånd fått vite at dette ville skje, og kontaktet amerikanske myndigheter, skrev brev til dem. Og de hadde tidligere også gjennom han, og direkte også kontaktet amerikanerne og sagt: dere må ikke utvikle hydrogenbomben. Dere må ikke tukle med en av universets byggesteiner. Og hvis dere fortsetter å gjøre det, så kommer vi til å foreta en demonstrasjon og en overflygning. Og dette fikk amerikanske myndigheter beskjed om. Og det var direkte sammenheng med at de på det tidspunktet utviklet hydrogenbomben, og ga blaffen i de advarsel de fikk, og sprengte den første hydrogenbomben i 31. oktober. I 52. Den neste utenomjordingen som er veldig interessant og som er verdt å fortelle litt om, det er venusianeren Valien Thor, som befant seg i Pentagon-komplekset mellom 57 og 60. Og han ble ført til president Eisenhower og la frem følgende: vi kan hjelpe dere å få en mye bedre sivilisasjon for alle, få slutt på fattigdom og få mye bedre forhold for alle på denne planeten. Men vi har én forutsetning og ett krav. Det er at dere kutter ut all bruk av atomvåpen. At dere nedruster og slutter å utvikle flere atomvåpen og kvitter dere med alle de dere har. Og det var ikke amerikanerne interessert i. Dessuten sa Eisenhower: hvis vi skal følge dine råd, så vil det ødelegge den amerikanske økonomien. Så det er sånne smålige hensyn som tas fremdeles, som ble tatt den gangen også, når det gjelder hva som... Det er ikke fornuft og forstand som styrer anliggende på denne planeten her. Det kan vi se utallige eksempler på. Ikke minst at de atomvåpenarsenalet vi har i dag, som kan utslette alt liv på denne planeten mange ganger. Den andre utenomjordingen her, det er en venusianer som heter Orton, som da landet med sitt fartøy i Kalifornien-ørken i 52. Og møtte en kontaktperson for utenomjordingen som heter George Adamski. Altså disse Space Brothers, det har alltid vært, i tusen år vi har blitt besøkt og vil bli besøkt. Og det er alltid et prosjekt der flere raser, utenomjordiske grupper, samarbeider med hverandre. Og må hjelpe oss. Det er alltid flere inne i bildet. De kommer både fra planeter, eller fra steder i vårt solsystem, planeter i vårt solsystem. Og Ganymede, en Jupiter sine måner.
den største månen til Jupiter. De kommer også lenger bortefra, eller fra Alfa Centauri, som det står her. Noen er høyere enn oss, og noen lavere enn oss. Noen er ikke i samme dimensjon som vi er, og som vi ikke ser noen ting til når vi tar for eksempel bilder av Venus. De er interdimensionale, de befinner seg ikke på vårt fysiske nivå, og derfor kan ikke vi sanse forstå det, fordi at vi, sansene våre bare tilpasset det planet vi er på. Til og med når noe befinner seg i det infrarøde spektret, så ser vi det ikke annet hvis det ikke var infrarøde kamera. Men på infrarøde kamera vil du se masse interessante ting som har med utenomjordiske fartøy å gjøre, eller observasjoner av de som ikke vi ser, selv om vi ser på himmel. For det er utenfor det spektret som våre sanser kan registrere. En av de som kommer til Bergen i høst heter Sixto Paz Wells, som jeg nevnte. Og han ble i 74 sammen med broren sin kontaktet av Oxalk, han i midten her, for, som befinner seg på den månen som snakket om til Jupiter. Dette som heter Mission Rama er da blitt utviklet, startet da i 74 og har vært og er utbredt i mange søramerikanske land, veldig mange spansktalende land. Over 20 land. Og det er det største og mest utbredte hjelpeprosjektet utenomjordiske har satt i gang. For som det står her, så er det da 49 utenomjordiske guider inne i bildet her. Og de kommer fra disse sted, blant annet fra disse stedene her. Og de går på bistand og opplysning og hjelp til oss. Her skal dere se en liten interessant videosnutt. Det het Mission Rama uten H tidligere, og så tok de inn H-en. Mission Rama ble egentlig avviklet av Sixto Paz Wells på begynnelsen av 90-tallet, men så har det gjenoppstått igjen i en litt annen form, og da er H-en med, og H-en står for Humanity. Men det vi ser her, det skjedde på slutten av 80-tallet, og det var at Sixto Paz Wells tar med seg en gruppe av journalister og mediefolk, en hel buss full, til et ørkenområde utenfor Lima i Peru, heter Chilca, hvor han på forhånd hadde det som kalles programmed sighting. Det vil si at hans utomjordiske venner visste, eller han har gjort avtale med dem, at på det og det stedet på det og den tid, så vil vi komme. Og da kan du samle journalisten og mediefolken som vil oppleve dette. Og så vil de få, skal vi komme med en demonstrasjon, så skal vi vise konkret at vi er her, og at alle kan få bevis, erfaringer. Vi er overbevist om noen når vi gjør erfaringer, personlige erfaringer. Den dagen dere ser et utenblåst fartøy, så vet dere at dette er reelt. Det hjelper ikke hva den andre sier. Her får de sine personlige erfaringer med dette, med utenomjordiske besøk, og de forteller dette til sine medier. På den måten når den informasjonen mange millioner mennesker. Det er på spansk alt sammen her, så jeg har ikke lyd på det, og det har jo ingen betydning sånn sett. Dere får en idé om hvordan dette her fungerer. Så på kveld kommer, så kommer fartøyene og over området, og de kan fotografere og ta bilder og lage reportasjer for sine medier. Her forteller jeg litt om hva de så. Dette var på slutten av 80-tallet. Kan dere tenke dere at norske journalister hadde blitt med på noe sånt i dag i 2014? Vi ser vi er mange lyser bak andre deler av verden. Dette fenomenet er mye mer akseptert og mye mer forstått og en helt annen mentalitet i befolkningen i Sør-Amerika, i Meksiko, i andre deler av verden. Europa og USA ligger lengst tilbake, for her er hemmeligholdet sterkest. Her er media, holder media helt tett om alt som har med dette å gjøre. Så kommer jeg litt mer inn på det. Hvorfor det er sånn? Her var det en gjengivelse av dette. Har dere noen spørsmål og kommentarer så langt? Så hvis dere stoler på mainstream-media, vanlige medier, og tror at alt som er verdt å vite fortelles der, så lever man i en stor illusion. Mainstream-media fortalte selvfølgelig ingenting andre steder om dette, for eksempel. Dette er ikke bare blitt foretatt den ene gangen, det er foretatt en rekke ganger. Program sightings der media møter opp og får se
fartøy som kommer. Gjort i hvert fall en 5-6 ganger. Akkurat det samme. Ja. Her er det litt informasjon fra de, eller betraktninger fra de i media, men det er på spansk likevel, så det er vel få av dere som er så gode i spansk at dere vil kunne ta det på direkten. Vi oversetter Sixto sin foredrag til engelsk, altså simultanoversettelse nå når han kommer hit. Han kommer til å snakke på spansk. Det neste store prosjektet, eller utenomjordiske tilnærmingen fra utenomjordisk, som er det mest utbredte til nå, som vi kjenner til i moderne tid, altså i forhold til antall jordiske mennesker som har blitt kontaktet eller har hatt kontakt med det utenomjordiske, det er den saken som foregikk i Italia fra 1956 til 78, som kalles Friendship V56. Det var 300 personer, italienske personer, som hadde kontakt med det utenomjordiske, som da hadde laget baser i hovedsak under Adriaterhavet. Baser som var flere hundre meter høye og mange kilometer lange. Med sin teknologi så kan de gjøre det på no time. De kan åpne og lukke så store hulrom som de vil i denne planeten, under bakken. Så lett seg ingenting. Han her, utenomjordingen her, som ble fotografert utenfor åpningen, dette er et foto. Han er over 3 meter høy. Sammenlignet med buskastet ved siden av her, så kan vi se. Og de har gjort målinger og undersøkelser for å finne ut hvor høy han egentlig var. Han var over 3 meter. Der har vi også fotografier med en annen utenomjording. Det de sa, de utenomjordiske her, som kom fra mange forskjellige sivilisasjoner, som da holdt til her. Noen som så ut som oss var ute blant italienerne. Noen tok seg jobb i Italia. Noen stiftet familie i Italia. Ja, den utenomjordiske gruppen her. De små, som var 40 centimeter, eller de som var 3,5 meter, kunne selvfølgelig ikke i noen særlig grad bevege seg ut av basene, for det ville være alt for stor oppsikt. Men det de utenomjordiske sa, for at dette skal fungere, for at dette prosjektet skal kunne få dette til, så må dere opprettholde den energien som de kalte uredda. Uredda energi, som de kaller, for det er egentlig kjærlighetsenergi. Det betyr samhold, enhet, fellesskap, vennskap mellom de jordiske personene som ble kontaktet. Hvis dere ikke opprettholder den energien, og hvis det blir for stor grad av konflikt og uenighet mellom dere og strid, så vil hele prosjektet bli ødelagt. Det fikk de advarsel om. Likevel, ut på 70-tallet ble det en veldig mye innbyrdes konflikter mellom disse jordiske personene, og en veldig negativ utenomjordisk gruppe som heter CTR fikk med en gang innpass og benyttet muligheten da til å ødelegge basene. De måtte forlate basene under Adriaterhavet, og største del av de utenomjordiske personene, en del av de ble faktisk drept i den krigen, for kan vi kalle det, som så oppstod, og prosjektet ble mislykket. Men det var vi, de jordiske personene, som var årsak til. For vi ser at den energien er veldig viktig, den opprettholder alt. Etterretningstjenesten i Italia visste om at dette foregikk, men de sa at dette må holdes helt hemmelig. Det er en betingelse. Ingen må få høre om dette. Informasjon om dette har ikke nådd folk flest eller kommet ut i det hele tatt før for de siste årene. Det er klart å holde helt tett om det, alle de som hadde kontakt. Først for noen år siden så var det en professor som døde for et par år siden, til Stefano Breccia, som skrev en bok om dette. Disse to utenomjordingene her, de kommer til Norge i løpet av dette året her. Det er han Jerry Wills, som kommer fra Tauseti, og Omnek Onek fra Venus. Jerry Wills kom hit som ettåring. Ble plassert i en militærforlegning ved Fort Knox i USA, og ble adoptert. Senere fikk han vite det som han mente trodde var foreldrene, ikke kunne få barn, og derfor han ble adoptert av dem.
utomjordiske gruppen som han tilhører, som hadde kontakt med han når i oppveksten, så var han en rekke ganger, sa også at du kommer til å vite, dette er ikke dine ekte foreldre, det kommer du til å finne ut av. Og det stemte også. Det ligger en artikkel om Jerry Wills på Nyhetsspeilet, som er interessert. Det kommer jo også en del informasjon om han nå i forbindelse med konferansen. Så han kommer til Norge for første gang, men han har noen helt utrolige healing-emner. Det er mirakuløse helbredelser som har skjedd når han har vært inne i bildet. Barn med kreft og massiv organsvikt, bare noen timer igjen å leve. Å komme inn i bildet, så snudde hele situasjonen, og barnet lever i dag. Legene hadde gitt opp alt håp. Det var, døden hang i rommet. Det var ingen mulighet for at den ungen kunne leve videre. Det snudde. Han har helt utrolige evner. Han er ikke her fra denne planeten. Han kan jo selv finne ut av det etter hvert. Men hvis dere er interessert. Han kommer, regner med at vi får han en kveld i Oslo her. I høst. Hva kjennetegner Space Brothers? Jo, de hjelper sivilisasjoner på et lavere utviklingstrinn. Neutraliserer faktisk chemtrails også, som vi sprayer atmosfæren med for å hindre global oppvarming. Det er et crazy eksperiment som pågår, som har pågått i lang tid. Barium, aluminium, konsentrasjoner i snø og i vannprøver som er helt astronomiske verdier, som følger av at dette faller ned. Det er bevis, veldig mange tydelige bevis for at dette ikke bare er noe konspirasjonsteori. Konspirasjonsteori er et veldig farlig ord å bruke, for det ble skapt av CIA for å kunne avfeie de som kommer og påpeker årsakssammenhenger. Det er de som har skapt, og de gnir seg i hendene, og alle snakker om konspirasjonsteorier. Det avfeier det som de som forsøker å finne ut og forstå hvordan egentlig ting henger sammen. De begrenser virkninger, de patruljerer områder der det er stor spenninger i tektoniske platene, altså fault lines som det kalles, og holder oppsyn med sånne områder, og faktisk med sin teknologi begrenser virkningen av jordskjelv. Som sagt, her kan de også uskadeliggjøre meteorer og meteoritter som er på vei inn og kan skade planeten. Her skal vi se en interessant lite innslag fra meksikansk TV. Denne vulkanen her, dere ser navnet her, Popocatapetl, den ligger like ved Mexico City, en by på langt over 20 millioner mennesker. Så hvis den har et kraftig utbrudd, så vil det bety katastrofe. Millioner av mennesker vil omkomme. Så når det er stor aktivitet i vulkanen, så ser dere her, så dukker fartøy ned og inn i vulkanen og begrenser aktiviteten, sånn at den ikke skal komme med et større utbrudd. Ikke det flott hjelp til oss? En av de mange hjelper oss på utrolig mange måter. Vi aner svært lite om hvor god hjelp vi egentlig får. Men de kan jo bare hjelpe oss til en viss grad. Vi må jo være villige til å hjelpe oss selv etter hvert. Nå prøver jeg med den vanlige visningen, sånn som det normalt sett skal være, en sånn PowerPoint-visning. Og hvis dere ser at teksten blir kuttet, så må dere bare gi beskjed. Men det som styrer dette, det er loven om den frie vilje. Det vil si at prinsippet om ikke-innblanding. Ingen etisk sivilisasjon som holder oppsyn med oss blander seg inn i våre anliggende. Det vil være like tåpelig som en roseknopp forsøker å åpne den med makt i stedet for å la den utfolde seg på en naturlig måte. Sivilisasjonen må få lov å utfolde seg i den rytmen og takten som er mer mulig i forhold til forutsetningen i befolkningen, i forhold til bevissthetsnivå, innsikten befolkningen har, og hvordan vi forvalter planeten, hva slags teknologi vi bruker, om vi har et økonomisk system som bygger på samarbeid eller konkurranse. Alt dette er våre anliggender. Vi gjør jo det meste feil i dag, men det kommer til å skje enormt stor endring i løpet av de nærmeste årene, mellom 2014, 15 og 17, etter alt sannsynlighet. For hvis ikke det skjer store endringer i løpet av kort tid, så ødelegger vi denne planeten mer for de som kommer etter oss. Forurensning, overbelastning av økosystemene, nedhugging av regnskog. Vi har en endeløs rekke miljøproblemer. Global oppvarming, bare for å nevne noe. Så vi er nødt til å få under kontroll. Og hjelpen står klar i kulissene. Det er opp til oss. Om vi vil ta den imot den eller ikke.
Sånn, i og med at ikke vi vet om det, så er det veldig begrenset hva de kan gjøre uten vårt samtykke. Derfor nevner jeg eksempler på en del hjelpeprosjekter som de gjør, og en del ting de gjør, men veldig begrenset grad. Så lenge ikke vi vet om det og samtykker i det, så blir det jo veldig begrenset. Så det er ingen som kommer og redder og frelser oss. Det er veldig viktig å påpeke. Det må vi gjøre selv. Det er vi som har skapt situasjonen som er nede på planeten. Vi som er på en destruktiv kurs. Som er vi som må gjøre endringer for å komme vekk fra den kursen vi er på. Loven om overensstemmelse, den ser dere her. At det er helt nøyaktig sammenheng mellom i hvor stor grad befolkningen blir informert og fortalt om at vi blir besøkt, og at det blir offentliggjort eller ikke, og i hvor stor grad de kan gi seg til kjenne. Jeg skal gi et par praktiske eksempler på hvordan dette fungerer. I mars i 2004 så registrerte disse flygerne her at flyet ble omringet av 7 objekter som la seg ved siden av flyet og som fulgte flyet mens det fløy bortover. Ganske i en periode da. Så de registrerte jo dette på radar. Dette er et radarbilde da. Hvis dette hadde skjedd i Norge eller i et NATO-land, så hadde det vært classified informasjon, hemmelig. De hadde blitt debriefet og beskjed om dette har ikke dere lov å snakke om. I USA hadde det vært sånn at det hadde vært $10,000 i bot, eller 10 års ubetinget fengsel hvis du går ut og forteller om alt som uten hva du skal gjøre. I 69 og videre utover hadde de til og med en lov som de hadde i gang. Den er satt på reservestatus i dag. Den heter loven om extraterrestrial exposure. Og den gikk ut på det at hadde du kontakt med utomjordiske, så kunne du bli fengslet uten lov og dom på ubestemt tid. Så redd har de vært for utomjordisk påvirkning. Men offisielt fra Det hvite hus sier de, nei, utomjordiske eksisterer ikke. Vi er på jakt og vi leter, men vi vet ikke om det. Det er det største vrøvlet som presenterte. Det er amerikanerne sin offisielle holdning. Og mesteparten av hemmeligholdet og opphavet til hemmeligholdet kommer fra USA. Så alle land, sånn som Norge, som fotfølger USA og som er lydige, har akkurat den samme politikken som de har. Men det som skjedde i Mexico, det var at forsvarsministeren går ut i en pressekonferanse sammen med en av de mest kjente ufologene i verden, som heter Jim USA, og forteller hele befolkningen om det som skjedde. Det er en annen. Her er det snakk om informasjon til folk har rett til å få vite. Her blir folk informert. Ikke ført bak lys og lurt og ble hemmeligholdt, sånn som vi ser hos oss og veldig mange andre steder. Juni 2004 er det en massiv overflygning over Guadalajara i Mexico. Som en gang de åpner opp og sier at dere vedkjenner at de er her, de har sagt mange ganger også. Fortell folk at vi er her. Vedkjenner. Gjør dere det, så vil dere se sånn det som skjer det her. I Mexico er det et eget TV-program en gang i uken om alle de nye overflygningene som har skjedd. Det er offentlig åpent. Det er land nummer én i verden når det gjelder kontakt med utomjordiske. Fordi at loven om overensstemmelse er inne i bildet. De har fortalt befolkningen sin. De har ikke kastet blår i øynene og lurt dem eller holdt ting hemmelig for dem. Dermed kan utomjordiske vise seg på en helt annen måte. For det er vanlig med store overflygningene. Og det startet etter mars 2004 som følge av det meksikanske myndigheter valgte å gjøre. 2011 i mars, 24. mars, så ble Gardermoen her stengt i en time. Og da hadde alle med de forskjellige medier som skrev om dette, som var innom 13-14 forskjellige aviser, større medier i Norge, og de hadde alle hver sin bortforklaring. Som dere ser her. Og ikke noe bilde. Dagen etterpå skrev VG om Gardermoen UFO-en. Det var det nærmeste de kom med noen forklaring. Når dette skjedde året før over Kina, så kom det ut bilder av fartøy som hang over flyplassen og stengte den. Fordi at i Kina er det mye større åpenhet om utenjordiske besøk og dette fenomenet. UFO-fenomenet. Egentlig utenomjordiske fartøy som vi snakker om her, enn i Norge. Der er vitenskapsmenn tilsluttet egne foreninger og grupper, klubber som diskuterer dette. Et lukket land som Kina som ikke liker å sammenligne oss med, så henretter hvor mange vet vi ikke. Så bryter menneskerettigheter en masse. De har, til og med de, er mye lenger frem enn oss. Leyline-systemet
Det är alltså ett globalt energetiskt nätverk som är helt identiskt med det som vi har i vår kropp. Vi har en meridiansystem. Vissa städer på meridianen har vi akupunkturpunkter. Och en väldigt dyktig akupunktör, han kan med hjälp av att sticka en nål i den rätta punkten påverka hela personen på en positiv måte, psykisk och fysisk. När de utomjordiska civilisationer så brukar korncirklar som en del av hjälpeprojektet sitt placera de på knutepunkter på detta energetiska nätverket. Så snackar mycket mer om det på ett eget föredrag senare idag om korncirklar. Så energetiserar det hela det globala Leina-nätverket som tillsvarar vårt meridiansystem och det påverkar all bevissthet alla städer. Och är en viktig del av hjälpeprojektet deras. För de må hjälpa oss att höja oss bevissthetsmässigt och utvecklas. Den andliga utvecklingen må påskyndas hos oss så att det missförhållet mellan vår teknologiska och andliga utveckling blir mindre. Det är faktiskt den viktigaste del bidraget de prövar att göra. Här ser dere också den enorma energin. Det är ofta mot urvisaren. När det är en energiskrus in i ledandverket så ser dere en rättning som är mot urvisaren. Med urvisaren slinges energi utover, mot urvisaren slinges energi in, presses energi innover. Och så kan man se den enorma energin som kommer frigöras eller som är i sving i förbindelse med en orkan, så är det också den samma bevegelsen mot urvisaren. Och här ser jag nederst där det är en orkan som är på väg mot USA. Ett fenomen som har med utomjordiska att göra som är bortförklarat i Norge och som en del av har sett på himmel, det för de kallar det ovanlig lysstark Jupiter och ovanlig lysstark Venus. Från 2009 har det lagt fyra stjärnliknande himmellegemar, alltså efterliknande stjärnor, beveger sig fortare än stjärnor. Den ena de blinkar och skiftar färg hela tiden, ligger ofta lavt på horisonten i sör, men flyttar sig mycket raskare än vanlig stjärna. Och mycket större och mycket mer och aldrig varit sett här tidigare. De andra av dessa objekten ser vi ofta som en väldigt skarp lyskula som ligger i närheten av fullmånen. Kan gärna ligga en dag på ena sidan av fullmånen och en dag på andra sidan. Jag ska garantera att någon av dere har sett detta. Är någon av dere som känner detta fenomen som ser lite på himmel och har observerat detta? Kanske ger dere att det känner? Du ja. Ja. Det är alltid någon av oss, någon av tillhörande som kommer på dessa föredragande som känner detta. Men man kan välja att kalla det en vanlig objekt. Varför det blir så vanlig lysstärke som eller man kan acceptera att det är något som inte har varit där för oss som är vanligt. Men det är inte så, det görs inte på en sån måte att vi tvingas tvingas på oss. Vi kan alltid välja väck. Vi har ett val. Sällt om för ett val. Vi kan acceptera att det är något speciellt eller vi kan se att det är ett vanligt fenomen. Korncirklar eller de fenomen de skapar är aldrig så extrema att de pressar sig på oss, sant? Vi overtrer aldrig vår fria vilja. Vi har alltid möjlighet att välja det väck och lavera och ta ställning till det, hvis det inte vi önskar. Hur lång tid har vi igen förresten? Är det till 10 år? 10 år, ja. Okej. Men de ser att vi kommer på en ny civilisation som gör att vi får gratis, vi får förnybar energi tillgänglig för alla. Detta är faktiskt Keshe Foundation som håller till i Iran, men så har avdelningar i Europa begynt i färd med att göra. De har teknologi som bygger på dessa principerna, Magrav-teknologi. Den är utvecklad så långt att de fartyg de har kan flytta sig från ett sted i världen till ett annat i löp av 10 minuter och ha hvor som helst, alltså vi brukar 14 timmar med för vanlig fly, och ha med sig tonnevis av last. Och den teknologin är de på världen och ger till världen i dessa dagar eller i löp av detta året här, spred det så många regeringar som möjligt. Så det är väldigt mycket positivt på gång. Men neutralisera miljögifter, inte med att den lösningen på hälsoproblemen, det är ju väldigt lite populärt för läkemedelsindustrin. Som sagt, vi må ta oss upp i ett större fällskap och förstå att vi inte är alene här i detta universum. Och nu ska vi komma in kort in på vem som står bak hemlighållet. Det är alltså etterretningstjenesten, militär etterretning, som då finansieras delvis av de som är intresserade av att hålla det, att upprätthålla sin makt och position. Vapenindustrin, finansiell eliten, för oljesällskapen först och främst. För det är att de ser detta som en stor trussel mot deras marknad. Olje är världens viktigaste handelsvara. Och när vi erstattar oljeförbränningsmotorer med icke-förorensande och förnybar energi så vill det ta halvparten av oljeförbruket. 50% av oljeförbruket vill försvinna med en gång. Och de är 50% mindre förtjänster.
for oljeselskapene. Og det det som styrer verden i dag, dessverre. Det særinteresser som opprettholder sin makt og innflytelse på bekostning av det som fornuftig og riktig og til beste for oss alle. Og de særinteressene må vike plassen for det som, de prioriteringene de må gjøre for å hindre at de ødelegger den planeten. Media påvirkes veldig sterkt av disse, og media er veldig kontrollert. Og det sier utenomjordiske grupper som har vært her, blant annet en utenomjordisk gruppe som kommer fra et planet som kalles Ummo, de sier det at all informasjon dere får er jo kontrollert. Sensurert og kontrollert. Det gjelder, har ikke noe å si om det er demokrati eller diktatur, det gjelder alle land. Fordi det er så sterke interessegrupper inne i bildet. Får ikke vite så mye om mobilstråling, hvor skadelig det egentlig er. Får ikke vite om homeopati, som er en utrolig fin alternativ metode, som kan erstatte medikamentbruk i nesten alle tilfeller. Alt som berører det etablerte på en eller annen måte, en trussel mot det etablerte, all den informasjonen om det holdes under vanlige medier. Alt som på en eller annen måte kan true status quo. Derfor hører vi ikke om utenomjordiske besøk heller. Selv om det bare 2% av alle UFO-observasjoner utenomjordiske fartøy så blir offentliggjort. Og da er det som regel med en bortforklaring. Men for myndigheter som ønsker å opprettholde sin autoritet, så ønsker de heller ikke denne utenomjordiske innflytelsen. For de er alt for small-minded. De ser ikke hva som er det beste for oss alle. De ser bare på hva som er sitt eget beste. Så derfor styrer de. For myndigheter som ønsker å opprettholde sin autoritet, en kontakt med utenomjordiske ren dynamitt. Så da er det jo den kjærlighetsenergien som er tilbake til, som er fellesskap, enhet og godvilje, som er en veldig viktig energi for å opprettholde. Alt av forhold, samfunn bryter sammen, det blir borgerkrig, har for store motsetninger. Hvis den energien mangler, så bryter alt sammen. Den opprettholder alt. Og det er den som må aktiveres hos oss, sånn at vi fylles av en annen bevissthet, en mye mer menneskelighet, nestekjærlighet, der vi ser oss som en del av en menneskehet. Og alle mennesker har rett på de samme grunnleggende rettighetene. Og ressursene denne planeten har gitt for å opprettholde alle. Ikke for at de mektigste og rikeste skal ta hånd om mesteparten av dem. Det er helt feil. Men nå når den loven om kjærlighet, som de sier her, kommer inn i bildet, så vil da komme andre fra andre sivilisasjoner og gi seg til kjenne mye mer. Og være iblant oss. Og vi må gjøre noe som fremmer vår åndelige utvikling. Og de to viktigste faktorene der, det er tjeneste som man gjør fordi det er bra å gjøre, fornuftig, og det kan være hjelpens nærmeste på alle mulige måter. Det er uselvisk tjeneste, den gjør en god gjerning fordi den er bra å gjøre. Ikke for at den skal få gevinst eller få klapp på skuldrene, eller få god karma for den del. Men også en form for meditasjon som kalles transmission meditasjon, så man trapper energier ned som kommer fra vårt åndelige hierarki, det som kalles visdommens mestre. Den stjernen som dere så her i sted, det er også et tegn som kommer før læreren for vårt åndelige hierarki står frem offentlig, som kalles Maitreya, eller verdenslæreren, som har blitt intervjuet nå over 100 ganger på TV uten å gi seg til kjenne. Men han tilhører det som kalles vårt planets åndelige hierarki, og visdommens mestre, og de er da sender energi til chakraene, til deltakerne. Og det er en veldig fin tjeneste for verden. Jeg har litt informasjon om transmission meditasjon her for de som er interessert. Det var det vi rakk. Beklager ikke å være med tiden.